Guds mesterplan. Gud er med oss. Dette er Jesus. Hei, hei. Guds sønn og verdens frelser. Mens Jesus var på jorden, fortalte han alle om Guds kjærlighet. Han helbredet mennesker fra sykdom og gjorde mange mirakler, som å stille stormen. Og til og med reise folk fra døden. Men noen likte ikke hva Jesus gjorde. Så de tok hans liv. Han døde på et kors og ble lagt i en grav. I 3 dager lå Jesu kropp i graven, og det så ikke ut som om det var noe håp. Men tidlig søndag morgen kom noen kvinner som brydde seg om Jesus til graven for å se til ham. Men de så at graven var tom, og at han ikke var der lenger. For han var oppstått. Han var levende. Hei! Hei, hei! Og i de neste 40 dagene viste Jesus seg for disiplene og andre, og de så at han var oppstått og levende. Han fortalte dem at hva han hadde gjort var den eneste veien til at de kunne få tilgivelse og et evig liv med Gud. Jesus fortalte sine disipler at han hadde gjort alt Gud hadde sagt han skulle gjøre, og disiplene forsto hva han sa. Det forstår jeg. Han sa at han skulle sende Den hellige ånd, som Gud hadde lovet skulle være deres hjelper. Etter at Jesus hadde vært sammen med disiplene i 40 dager og vist seg for mange mennesker, tok han med disiplene til et sted som heter Betania. Jesus velsignet disiplene og ba dem gå ut til hele verden og fortelle om ham, om de gode nyhetene om tilgivelse, og gjøre disipler av alle folk. Så sa han: «Vit dette, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende.» Etter dette ble Jesus løftet opp til himmelen for å sitte ved Guds høyre hånd. Ti dager etter kom Den hellige ånd til disiplene for å være deres hjelper. Disiplene visste at Gud virkelig var med dem alltid. Og Den hellige ånd er fremdeles hos oss i dag. For Jesus lovte å være med oss alle dager til verdens ende. Og det er han!